Kåre trodde stikke av fra politiet. Men det tok ikke lang tid før de klarte å finne han. Kåre ble nå tatt av politiet. Han ble stilt for retten. Stakkar Kåre! Da åpner jeg denne rettssalen mot Kåre Olsen, som var tiltalt for uaktsomt drap på Ola Nordmann. Retten kan sette seg. Da kan aktor legge frem sine bevis. Jeg vil anklage Kåre Olsen for drapet på Ola Nordmann. Jeg har fra meg et bevis som skal vitne til denne saken. Han har vært vitne til mordet og har sett den avdøde dø. Den avdødes familie krever 330 000 kroner i erstatning. Og meg og politiet vil ha ham bak lås og slå i 15 år. Den tiltalte har sjansen til å tilstå nå. Jeg protesterer! Han har ingenting å tilstå! Søknad innvilget. Legg frem ditt bevis. Ja, jeg har kilder som bekrefter at vitnet som aktor har lagt frem, er en bekjent av den avdøde. I denne perioden så var Kåre veldig ustabil. Så dere har søren meg, jeg gjentar søren meg ingenting å legge frem! Noen sa han, sett deg ned, sett deg ned. I rest my case. Okay. Jeg taler vitne Leif Eriksson til vitne. Vær så god, Eirik. Kan du, Leif Eriksson, bekrefte at Kåre Olsen har drept Ola Nordmann? Ja, det kan jeg. Du er sikker på at du har vitnet dette mordet? Helt sikker. Var du i bekjentskap med Ola Nordmann? Han kunne bare en gang, men jeg har ikke hatt noen kontakt med han. Det er helt greit. Du kan forlate den rettssalen. Endelig. Nå er dommeren klar til å fatte sin beslutning om dommen til Kåre Olsen. Dommeren har funnet bevisene sterke mot Kåre Olsen, og han dømmes herved. Han skal bli dømt til psykiatrisk behandling ved Fana psykiatrisk avdeling utenfor Bergen. Og han må også betale erstatning til den etterlattes familie på 330 000. Retten er hevet. Worn out faces, riding early for the daily races, going nowhere, going nowhere. The tears are filling up their glasses, no expression, no